burn my Sunday clothes. I won't be using them anymore. I just abuse them anyway, and that's okay. Da Sirkus Arna på plass i sofagruppen sin, den meget omtalte og kjente sofagruppen. Og i dag har jeg veldig, veldig kjekt besøk, om jeg selv skal si det. Jeg har nemlig fått besøk av Kirsten, som jeg kaller for, men hun heter Kirstine, nei? Yes, Kirstine. Kirstine, egentlig Edvardsen. Og hun en fantastisk dame, som jeg alltid har tenkt, både hun og sin mann Egil, når jeg har sett de, så har jeg tenkt sånn, sånn vil jeg også bli når jeg blir skikkelig gammel. Og nå er jeg i godt form til å bli gammel også, holdt jeg på å si. Og jeg tør nesten ikke kalle det gammel en gang, Kirsten, for det at du er jo bare en unge jente, fremdeles. Til å være, er det lov å si alderen på? Hun er 82 år, og det synes jeg er helt fantastisk. Men hjertelig velkommen i sofagruppen. Tusen takk, Espen. Og vi har jo kjent hverandre i mange, mange, mange år. Og jeg kjenner jo deg og både deg og Egil best som frivillig i nesten alle. Jeg føler dere har vært med på alt som heter festivaler i Stavanger. Ja, det kan du si før. Og det er jo sånn egentlig jeg kjenner deg fra musikkmiljøet. Og nå har du begynt å synge også, så det skal vi også få høre. Det synes jeg er helt fantastisk. Men du er jo en bok å snakke med, synes jeg. For at allerede på veien ut her så har jeg fått en enorme mengde med kjekke historier, og du er jo god historieforteller og forteller om livet ditt, og det synes jeg er spennende, og du er jo født i Skottland. Yes. På en liten øy som heter Rossi, er det det? The town, det heter Rossi, og øyet heter The Isle of Bute. Bute var det, ja. Men som jeg sa tidligere, muligens opprinnelig navn var Rossøy. Ja, det var det du sa, og der har det vært vikinger. Ja. Ja, og det er jo litt fascinerende allerede i bilen ut, så finner vi ut at det er jo mye felles både med Skottland i forhold til det nærliggende i Nordsjøen og vikinger, men også med språket. Ja, spesielt i språket. At mange ting som jeg har helt likt i det skottske språket, for eksempel, nei, hva var det du sa, Kasper? Stappfull. Ja, vi bare drar stappfull. Ja. Det er mange sånne ting. Jeg skal opp... My mother, she had this little lady that worked in the house. And she said, I'm going upstairs, ma'am, to do the rooting up. To do the rooting up? Yes. So a total integrated del av Scottish dialect. Og så har du endt opp i Stavanger, men via ganske mange omveier, og så høres helt fantastisk ut. Men du gikk på kunstskole i Glasgow. Ja, i Glasgow. Det var en veldig berømt, fantastisk skole, hvor studenter kom fra hele verden. For det var en berømt arkitekt, Charles Rennie Mackintosh. Det var hans mesterverk. Ja. Men det tragedien er at det brant ned. Ja. Dessverre. Og tenk med sånn bygningen i Glasgow, de hadde ikke sprinkleranlegg engang. Men var den av tre? Nei. Nei, det var nei. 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 Men så interiør, sånn bibliotekdelen var det, og du må bare se det til å skjønne hvor fantastisk den bygningen var. Ja. Nei, det var sandstone. Men har de bygd den opp igjen? Nei. Nei, de har ikke det. Jeg vet ikke om det går an å bygge om en sånn kjempe bygning. Nei, det gjør med det, med spesiell arkitektur og detaljene og interiør. Ja. Og jeg vet ikke hvor pengene kommer fra. Nei, det er ikke så enkelt det. Men vi skal snakke litt om, for du kom jo til Stavanger og etablerte deg jo som kunstmaler og kunstner her, og jeg husker... Altså, jeg kom i 73. I 73 til Stavanger, og, og du har jo en sønn som er kunstner, og er da gifte med Egil, som er offshore-relatert, er han ikke det? Ja, faktisk er Egil en ekte pioner, han var en av de aller første. Ja. Som begynte i oljeindustrien. Ja, det. Og det annonserte i avisene for folk som kunne tenke seg å ta sjansen på en helt ny industri som skal bygges opp i Norge. Ja. Så Egil og to og tre av hans venner som hadde rømt til sjøs som 15-åring, de hoppet på det med en gang. Og ja, så han skulle egentlig være sjømann? Han, ja, egentlig. Var det. Ja. Men var han offshore, Egil, eller? Ja, veldig mye. Ja. Veldig mye. Ja. Så mot slutten han var på land. Ja. Men har du sett Lykkeland?
Ja, jeg har det. Ja, ja veldig interessant. Det vel midt i... Men hele tiden jeg måtte si, wrong. Og jeg sier det. Ja, for du har jo virkelig vært petroleum wife. Ja, vi vet akkurat den ja. Ja. Og, men det var jo det som brakte dere også til Singapore da. Det, ja, det var den, ja, for min første mann, han var sendt fra Skottland til Singapore. Ja. Og Egil var sendt fra Norge til Great Yarmouth først, ja. Og så fra Great Yarmouth sendt videre til Singapore, og det var der vi traff. Ja, for de bygde plattform der nede, kanskje, eller gjorde de det, nei? Nei, de bygde plattform, den Norsen Viking, de bygde om i Oslo, og så de ja, okay. Flattet de rundt til the North Sea. Ja, jo, ja. Men hva gjorde de i Singapore da? Oh, this was another company. Han har vært på, det var amerikanske service company, Baker Oil Tools. Ja, ja, riktig, riktig. Og da var jo du Petroleum Wives, Petroleum Wives Club der nede. Da var dere bare med som, du jobbet ikke i Singapore, du gjorde det? Jo, jeg jobbet som billedkunstner, heldigvis jeg kan jobbe anywhere in the world. Ja, du hadde men det første gangen jeg var der, jeg var mer opptatt med å live the colonial wife life. Men andre gangen så jeg jobbet og hadde utstilling i Singapore. Ja, du hadde det, ja. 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 Men lady, hun hadde spennende navn, det var en kinesiske dame, hun hadde flere gallerier i Singapore, og den jeg skulle stille ut i was called The Blue Ginger. Yeah. The Blue Ginger. The Blue Ginger. Yeah, okay. And her name was Tricky Quick. Okay. Så det var en annen alltid å glemme det. Tricky Quick. Nei. Det... ja, hun var så fantastisk at hun sa, how marvelous. Ja, du kan stille ut. Og jeg skulle betale for alt av innramming og sånn. Yeah. Og alle PR. Og ja, altså grand åpning. Wonderful. Yeah. So it was wonderful till the beginning of når det var tid, når utstillingen var ferdig, og det skulle bli en annen kunstner. So I'll just take these home with me, because she'd put on this gruesome rammer. You know, rammer, inni rammer, yeah. Inni rammer. Og det passte ikke til kunstner. Sånn gull og... I det hele tatt. Oh, God. So now that's another story. Men det var fascinerende å høre deg beskrive. Altså, hva årstall kan det ha vært du bodde i Singapore da? Fra 71. Fra 71, for da hørtes det ut, så det var veldig uberørt, og det var liksom små bydeler. Ja. Det var en vidunderlig tid i Singapore. Det var før Lee Kuan Yew begynte å rasere the Malay Kampong og the kinesiske deler. Han rasterte Boogie Street, for det var det mest populære Red Light District, som var the best restauranter var der. Ja, ja. Nei, han forandret alt for fort. Ja. No, vennene våre sier, don't ever come back, it'll break your heart. Ja, ok. Ja, for det høres helt fantastisk ut når du beskrev det, hvordan det var der nede og sånt. For dette nå, men allikevel så synes jeg faktisk at det høres veldig fristende å reise dit. De sier jo liksom at det er Disneyland for voksne å være i Singapore, at det er liksom så fantastisk. Men, hæ? Ja, nå får jeg beskjed fra produseren her, så nå skal vi høre en låt, for det at vi har spilt inn to låter. Og den første låten vi skal høre, det er en låt som heter Cry Me a River. Den kommer nå. Now you say you're lonely. You've cried the whole night through. Well, you can cry. Sorry for being so untrue. Well, you can cry me a river, cry me a river. I cried a river over you. You drove me, nearly drove me out of my head. While you never shed a tear. Remember, I remember all
you said. You told me love was too plebeian. You told me you were through with me. And now you say you love me. Well, just to prove you do, come on and cry me a river. Cry me a river. I cried a river over you. I cried a river over you. I cried over you. Det var altså Espen Hana og Kirsten Edvardsen på jazzhjørnet her. Fantastic. Men vi må snakke om jazz, for at det er jo sånn jeg kjenner deg best egentlig innad i jazzmiljøet. Men du har vært en synlig dame i Stavanger alltid, føler jeg, for det har alltid vært fryd og glede rundt deg. Og det synes jeg, ja, men det synes jeg har vært veldig fantastisk egentlig. Men sånn som jeg kjenner deg, så du og Egil jobbet jo masse frivillig på alle jazzfestivaler og rundt omkring, og var nært opp på Stavanger Jazzklubb, som har holdt på i mange år. Altså, jeg vet ikke hvor gammel er jazzklubben. Den startet på 70-tallet, kanskje. Ja, men nå vil du huske siste gangen at Jazz Forum feiret år. De hadde glemt ut å nevne Terry og Lisbeth for mange år. De hadde drevet det på det. Ja, det stemmer det. Så det. Stavanger Jazzklubb var mye eldre, med en liten pause. Ja, riktig. For det var Terry Nilsen Love og Lisbeth som drev det. Det husker jeg. Og det var jo et enormt levende miljø oppe på Sjøhusloftet. Ja. Really, og der var det jo storheter på besøk også. Ja, hele, altså, mange. Chet Baker har vært det. Chet Baker, Art Blakey and the Jazz Messenger, Carla Bley. Ja. Og jeg kan gå on and on. Ja, ja, ja. Ja. Men det var en annen fase etter de stengt ned jazzloftet. Det var korvetten. Terry og... who was it now? Terje Wallestad. Nei, Terry Nilsen Love and Hasse. Ja. De startet The Jazz Huset. Ja, stemmer det. Ja, stemmer det. Men det var litt for tidlig til det. Ja, det var det. Og var åpent hver dag. Ja, for der skulle det være åpent hele veien, og konserter hver dag omtrent. Ja, så det var litt too early for that. Ja. Eller byen var gjerne litt for liten også. Ja, jeg tror det var problemet. Om det kunne gå i dag, jeg tviler på det også. Og ha program hver kveld. Eller nesten. Det var litt. Ja, det er nok mye i Stavanger, vel, jeg tror, altså. men det er jo en interessant diskusjon det der, for at det, altså, med rekruttering til jazzmiljøet, for jeg tenker sånn, på en måte, dessverre, så må jeg jo tenker jeg litt sånn om spesielt tradjazz, så føler jeg at det miljøet nesten er i ferd med å dø ut. Ja. For jeg ser ikke at det er rekruttering, men det er gjerne det. Det vet gjerne du mer om. Nei, det er en genre som er sånn fizzling out. Ja, er det men ikke det? Men når du ser ordet jazz, hva betyr det egentlig? For jeg tenker på alle de forskjellige jazzstiler og jazzepoker. Ja. Og det er så kresen av, I don't go to that. Ja, ja. Og ja, du må ikke misforstå hvor man skal. Fordi husker du også, før de solgte Skagen Brygge Hotel, de hadde trad jazz der hver lørdag, og de hadde Bryggeriet hadde trad jazz, og arkivet. Arkivet de hadde trad jazz. Nei, de har ikke nei, det er bebop jazz det. Swing, ja. Ja, men stemmer det, altså Skagen Brygge og Bryggeriet hadde også. Ja, stemmer det. Men når de solgte, jeg husker ikke hvem det var som kjøpt bryggeriet. Nei, det husker ikke jeg heller. Anyway, they said, they cut it out because it didn't make enough money. Ja. It's that guy who buys all the hotels. What's his name? Thun. No. Nei, Stordalen. Yes. Ja. It wasn't me. The land gikk nok penger, så kutte det ut. Ja, men det var veldig, veldig trist. For det gjorde en veldig viktig ting for en certain del av publikum som elsket det. Du var utsolgt hver bit i lørdag. Ja. Det var det. Ja, jeg har spilt det selv. Ja. Det var jo en og de hadde tradjazzfestival.
Ja. Men nå, det ikke, jeg vet ikke hvorfor. Nei, jeg vet egentlig ikke så mye om det heller, men jeg har bare en følelse av at akkurat det der er spesielt, det med tradjazz er kanskje ferd med. For jeg ser det på Sillajazzen også. Ja. Har jo gått fra å være en litt sånn tradjazz ja, til ja. Å bli en mer all-round, hvor du ja, kan høre liksom, Bo Kaspers orkester, og at de åpner litt opp, og det synes jeg er fint, altså, at vi ikke har noen sånn skott ja. Mellom musikken der. Men, det litt, men kanskje det har med alle de som liker det, they're too old, they're all dead. Ja, det, jeg tror det. Ja. Det tror jeg ja. Også faktisk, for jeg tror ikke det er noen rekruttering, noe spesielt. Men anyway, men du, jeg tror jo, sånn som jeg ser deg og Egil, så har jo dere vært på alt som har vunnet. Dere har jo vært enormt flinke til å gå på mye forskjellige kulturarrangementer ja, for i Stavanger. Ja, for det har bygget opp en fantastisk mulighet med kulturlivet her i Stavanger. Ja. Men når vi ser på Stavanger, det bare en liten bygd i Europas målestokk. Ja. Men vi har kjempe konserthus, fantastisk international standard symfoniorkester, ja. Vi har vidunderlig teater med tre scener, ikke sant? Ja, vi har så mye ja, ja, ja. World of culture. Tau-scene, ikke ja. Minst. Så det dekker alle smak. Og det ja. Er så bred tilbud for alle. Og det er ganske forbausende når vi ser vi er bare over 150 000 mennesker i Stavanger. Ja. Eller ja. Knappast det er vel. Kanskje det er litt flere nå. Ja, jeg trodde kanskje ikke vi var 150, jeg. Men det skal Kasper google nå ja, i redaksjonen her. Men, ja. Men dere har i hvert fall vært enormt flinke til å bruke kulturtilbudet. Og absolutt, for det er det som, that's life. Ja, ja. Vi kan ikke sitte og bli gjenvasket av en tv-skjerm. Nei. Selv om det er veldig deilig å ha en fri kveld. Ja, det er jo det. Men, og jeg må jo si, jeg blir inspirert av det. Altså, for jeg har gjerne en tendens til selv å gjerne ikke være så flink og gå på ting. Man blir jo litt lat. Ja, det må man være. Ja, for man blir, it's work. Ja, det er, ja. Sant, det er jo litt der også. Men det er jo fantastisk. Og jeg har tenkt på det noen, så mange ganger, så tenker jeg, altså, når du ser tilbake på at du er 82 år nå og ser tilbake på livet ditt, så må du tenke, wow, så mye du har fått opplevd. Så mye jeg har opplevd. Du må jo ha en bagasje med deg så du kan sitte på og kose deg med det. Og det er jo the whole point. Altså ja. Å leve maksimum hele veien. Så ja. det må jo være fantastisk. Veldig kjekt å ha deg på besøk, Kirsten. Jeg kaller deg for Kirsten nå, men Kirstin. Med to E-er, det er veldig viktig. Så skriver du med en E, så fyrer du deg rett ned, synes jeg. Men vi snakkes, og jeg regner jo med at jeg ser deg rundt omkring på arrangementer og fremover i tiden også. Du er jo tross alt bare 82. Og du spiller overalt. Oh, ja. Ja, heldigvis. Yes, alt utsolgt. Ja. Men du, tusen takk for at du kom, og hils masse til Egil, og så skal vi høre en låt til slutt også. Da skal vi høre God Bless the Child. Them that's got shall win, them that's not shall lose, as the Bible says, and it still is news. Mama may have an Papa may have, but God bless the child who's got his own. The strong get more, while the weak ones fade. Empty pockets never ever made the grade. Mama may have a Papa may have, but God bless the child who's got his own, who's got his own. With money you've got lots of friends crowding around God.
spending ends. They don't come round no more. Retribution's give crust of bread and such. You can help yourself, but don't take too much. No, no, Mama may have and Papa may have, but God bless the child who's got his own, who's got his own.